President. Det utmerket at vi bruker noe av Stortingets tid til å diskutere noe av det viktigste som skjer i landets viktigste by. Og det er også fint at interpellanten Jan Bøhler melder sin interesse. Jeg må allikevel si at det er mange av oss som har arbeidet med Bjørvika-planene, og det som kalles en gjenoppbygging av en gammel bydel, i mange år, og har gjort det fra andre fora enn dette, nemlig Oslo bystyre. Det man kanskje kunne ønsket seg var at interpellanten hadde vært noe mer presis i hvilke problemer han ønsker å adressere, fordi vi er jo nå i en gjennomføringsfase. Og det er ikke lett å styre byutviklingen gjennom en interpellasjonsdebatt i Stortinget under en gjennomføringsfase. Men la meg knytte sammen noen av de trådene som har vært fremme fra andre talere. Det er to hovedaktører i denne byutviklingen, nemlig stat og kommune, selv om det er viktige underaktører. Kommunens interesser er splittet på to hold. Det ene er jo selvfølgelig kommunen som arealplanlegger, og havneinteressene, hvor loven sier at det skal være adskilte interesser, også økonomisk. Jeg må i denne forsamling også minne om at vi hadde ikke fått til en omdanning av de tradisjonelle havnevirksomhetene hvis Arbeiderpartiet hadde vunnet valg etter valg i 90-årene og det siste tiåret. Fordi man der har vært mer opptatt av å ta vare på industriarbeidsplasser. Det er selvfølgelig et utmerket formål. Men i forhold til det å bygge en moderne by basert på et moderne næringsliv, så får vi registrere at det har vært godt for byen å ha et borgerlig flertall som over tid har fastholdt en visjon om en blå-grønn by, og det å bygge en miljøriktig og bærekraftig moderne by. Så har det selvfølgelig vært diskusjoner om innholdet i denne byutviklingen, og det er naturlig at interessene ikke alltid har vært samordnet fra dag 1, men jeg synes jo de grepene som er gjort er riktige. Jeg tror også det har vært et veldig viktig grep, siden noen talere har vært inne på det, at man flytter Munch-museet fra Tøyen. Jeg synes at den lokaliseringen fortjener noe bedre enn å bare bli en lokaldebatt i Oslo. Det er en plassering av nasjonal betydning, som har også betydning for hvem som besøker byen, og hvordan man kan manifestere et inntrykk av museet internasjonalt. Så jeg gleder meg til at vi får et kulturhistorisk museum, at Deichman får sitt nybygg, at Munch-museet kommer på plass ved siden av operaen, som så langt ligger nokså alene, og at vi da får veitrafikken i en senketunnel under. Så har jeg lyst til å si da, siden det er mange som nå viser interesse for de lokale forhold i Oslo, at den delen av Bjørvika som man sier er historisk, den er vel egentlig ikke Bjørvika, det er egentlig Bispevika. Og man er også upresis når man snakker om å gjenreise en ødelagt, tradisjonsrik bydel, for det som er det egentlige Bjørvika i snever betydning, snever i betydningen lokalkunnskap, det er utfyllingsplasser. Der har det aldri bodd mennesker og slitere i gråbeingårder. Dette har vært en trafikkmaskin som man ønsket å legge nærmere ut i den delen av Oslo havn som hadde minst betydning etter hvert som båtene stakk dypere, og til slutt var det bare Holger Danske som kunne legge til utenfor daværende Østbanen. Så det er utmerket at man da etter alt for lang tid med støyende overflatebiltrafikk får lagt dette i moderne tunneler, og at vi bygger en ny by for det 21. århundre basert på den teknologien vi kjenner, og som altså skal stå som et monument over vår evne til å planlegge og bygge fornuftig et urbant sentrum. Hele byen er tjent med det som skjer, og hele landet er tjent med det som nå skjer i Bjørvika. Takk, president.